oss clean as fuck. Ikke et sinnssykt play her, men det første som skjer etter jeg har vært AFK ganske lenge, og dette er første gamen vår på 3 måneders pause, tror jeg. Wait, er du tilbake? Superfast daddy. Ja, nå er jo fresh bygd ADC her. Ga du av sutt, eller hva gikk? Jeg bare ga av sovepiller. Dyttet igjen. Du hadde hakket det klart. Gå! Du har sklid en spuk! Når jeg er ferdig, så kom opp til dragen. Nei!